Hello, welcome back! I dag er det nok en haul-video. Det er nemlig haul fra Warner Brothers Studio Tour! Nå jeg overrasket faktisk meg selv skikkelig når jeg var på Studio Tour, for jeg kjøpte ikke et eneste klesplagg. Jeg så på en genser jeg hadde veldig lyst på, men jeg kjøpte faktisk ikke noe klær. Som er veldig rart til å være med. Men jeg kjøpte en del ting. Og en del ting er for at jeg og Stine skal lage video til dere. Sånn at... jeg kan begynne med det som ikke er til den videoen først. Da. Jeg kjøpte noe sånn stationery. Det bare et vanlig Hogwarts-papir. Med liksom seile eller sånn wax seal der. Og så er det logoen bak her sånn. Tenker det fint hvis jeg liksom skal sende noe i posten til noen av dere, eller skal legge med en liten hilsen, så kan jeg skrive på den. Det tenkte jeg var fint, jeg veldig glad i sånn stationery ting. Ja, apropos det, så kjøpte jeg da også en Ravenclaw skrivebok. Den har jeg ikke tenkt å bruke til å skrive den, det er kun for sånn display, vise den fram. Men det er i hvert fall... Jo, så kjøpte jeg jo den posen her så klart da. Jeg synes det er fint at man kan liksom ta... Bag for Life, og så fikk jeg jo da med sånn reklame for Studio Tour. The perfect gift for Harry Potter fans. Gift tickets available, blah blah blah, ja. Så du kan kjøpe billetter og sånt. Nå var jo vi allerede der, så, men jeg så ikke at de lå nede der. Jeg så de nå. Jeg har kjøpt, apropos gaver, jeg har kjøpt innpakningspapir. Det er tre forskjellige sheets inni der. Jeg synes det var ganske kult, selv om det koster 5 pund. For stykket så får du 3 sånne forskjellige sheets med tags da. Og jeg tenker, jeg kjenner jo et par som jeg liker Harry Potter, så da er det gøy å ha innpakningspapir. Så jeg kjøpte 2 av de. Men der ser dere den som dere ikke får sett på den andre da. Og så blir den. Så sånn ser den ut. Jeg synes det var ganske kult. Og så kjøpte jeg... klistremerker. Synes de var morsomme. Det er jo litt sånn pop-funko-stil på de. Som er apropos pop-funko. Jeg fant en pop-funko. Det var ikke på Harry Potter Studio. Og det var heller ikke i Noble Collection-butikken. Det var faktisk i en gift shop nede ved London Eye. Men jeg har ikke sett den noe annet sted. Så jeg tenkte at nå må jeg kjøpe den mens jeg har sjansen. For de hadde sinnssykt dårlig utvalg av pop-funko-figurer på HMV. Så da kjøpte jeg den her. Det er en liten Draco. Det er første gang jeg har sett den liksom, i butikk, så da tenkte jeg at den kjøper jeg. Sånn at den ble med meg hjem, selv om, og da la den inn her jeg, nå siden. Det var bare den ene tingen jeg kjøpte der, så jeg kan ikke gjøre en egen haul-video for det. Men anyway, jeg kjøpte meg en ny sånn mugge, som vi så klart drakk butterbeer i. Og jeg elsker jo butterbeer. Og de andre koppene her, de begynner å bli litt slitte, for jeg bruker de jo. Så da måtte jeg ha en ny igjen, og da tok jeg den jeg ikke hadde fra før. Så står det jo så klart butterbeer på den. Nå har de også begynt å selge butterbeer is der, men jeg orket bare drikka. Så det, nå er det vel egentlig så å si bare mat igjen oppi her. Utenom en ting, som er den her. Yes, it's a wand. Jeg kan åpne den, og så kan dere få lov å gjette før jeg forteller dere hvilken tryllestav det er. Det var litt morsomt når jeg kjøpte den. Han som jobbet der sa det at ja, vi må være litt forsiktig med den, da, for den er litt skjør når du leker med den og sånt. Da bare, please, leke med den. Her er den. Do you know which one it is? Dette er en tryllestav jeg har ønsket meg veldig, veldig lenge. Fordi at jeg liker den nederste delen veldig, veldig godt. Jeg synes den er kjempefin. Jeg kan jo si så mye som om at det er en fra Dumbledore's Army. Det sto ikke på bunn. Og nå kommer jeg til å avsløre hva det er. Gjettet du riktig, eller? It's Mr. Neville Longbottom. Jeg synes den er kjempefin og har ønsket meg den veldig, veldig lenge, så den kjøpte jeg. Resten av det som er i posen nå er strengt talt godteri til en sånn smaksprøve-video som jeg og Stine har tenkt å lage. Men
Det jo ikke så nøye. Jeg har for øvrig kjøpt meg en ny sånn all flavored beans da, for å ha på display, siden jeg spiste opp den forrige. Men jeg har kjøpt blant annet chocolate ones, en til hver av oss, så vi kan smake de. Jeg tror det bare vanlig melkesjokolade, men det jo litt morsomt det. Så jeg kjøpte to av de. Jeg har kjøpt sherbet lemons, som en av mine favorittgodterier. Så det skal vi ha smaksvideo på. Jeg har kjøpt peppermint toads, som mørk mintsjokolade. Jeg veldig glad i mint, så de tror jeg gode. Jeg har ikke smakt akkurat de her før, men jeg liker mørk sjokolade og jeg liker mint. Jeg har kjøpt fudge flies. Det milk chocolate flies with fudge. Fudge flavoring. Så det litt karamellsmak i det, og både jeg og Stine elsker karamell, så de tror jeg også kan være veldig, veldig bra. Jeg kan ikke huske hvor jeg har smakt akkurat de. Jeg har kjøpt Queen Bee Fizzing Wispies. Den sånn. Det milk chocolate fizzing wispies. Det milk chocolate with fruit flavor popping candy. Så det her sånn som skal poppe i munnen. Jeg ikke helt sikker på hva slags frukt det, men jeg håper det noe sånn appelsin eller noe sånt. Jeg hadde tenkt på om jeg skulle kjøpe de exploding bonbons, men jeg vet at det ananas truffle i de, og jeg takler ikke ananas, så de dropper jeg faktisk. Men jeg har kjøpt en chocolate frog, som ment for å spise. Jeg har en til utstilling, men den her har jeg tenkt at vi skal spise. Så da har vi litt å smake på også. Så det kult. Nå trenger jo ikke dere å se på at jeg putter alt sammen tilbake. Det var faktisk min studio tour haul. Den ble litt kostbar fordi om, selv om jeg ikke kjøpte så mye, jeg kjøpte jo ikke klær og sånt, men tryllestaven koster jo som sagt litt, og alt sammen, bare litt og litt og litt blir mye. Og så kjøpte jeg jo julegave til Stine der, eller deler av julegaven til hun, som også ikke var gratis. Men det kan jeg jo ikke vise frem på internett, sånn at det får ikke dere lov å se. Men det jeg håper at hun synes det en bra gave. Det ikke hele gaven, men jeg har begynt å kjøpe den der. Og så kjøpte jeg jo ekstra sånn for å ha her også, sånn at ikke vi bare har den vi spiser sammen. Selv om jeg kommer nok til å spise den og så ha enda en tom sherbet lemon box, men I don't care. Jeg synes de så gode. Så ja, det var den videoen her. Hvis du vil sjekke ut min Primark haul, så kan du klikke der. Og hvis du vil ha flere haul, så er det bare å kommentere under. Jeg kan gjøre en på alt jeg har kjøpt av mat også. Jeg har kjøpt masse godteri og mat. Hvis dere vil ha det, så kan dere kommentere under, så lager jeg en på det også. Ellers så var det hele videoen. Du kan abonnere på kanalen min der. Og så vil jeg bare si tusen takk som vanlig for at dere ser på, og så snakkes vi plutselig igjen. Ha det bra!